Kristoffer Tisland, da står vi her I Lillesand. Det 15. april. Det blåser og regner og litt kaldt, men det en ting vi ikke får gjort noe med. Kort å fortelle, du gjorde jo en knallsesong I fjor, og I år så har vel du tatt et valg om å prøve å ta det et steg videre, har du ikke det? Jo, vi skal opp I år på I år, og det blir jo nok så hardt. Jeg merker det på bilen, alt det litt annerledes. Så, men treninga I dag går veldig bra, og vi var I forrige helg, så var vi I Sverige og kjørte den nye skandinaviske serien. Så det ble jo en brutal start I pro-klassen da. Du har jo også gjort noen endringer med bilen. Fortell litt hva som på en måte du har gjort for å endre bilen din fra en da, eller for å kunne gå opp I pro-klassen da. Ja, nei, vi har sveist om bakstillinger, så gjør den mer justerbar. Og så har vi satt på turbo, og så det egentlig å bytte om til semisliks. Det det vi har gjort. Og så vi lakert og foliert litt. Hvor mye mer effekt det vi snakker nå I forhold til hva du kjørte med I fjor? 300 mer. Du har gått opp 300 beskjedende hester. Ja. Så nå har vi 590 på hjulene, og så har vi 720 newton. Så nå sparker det. Så nå funker det? Ja, nå funker det bra. Nei, men da ønsker vi bare lykke til I proklassen, Kristoffer, og så takker vi for praten, og så blir det spennende å se. Ja, tusen takk.